Skal det lyse? Ja, det skal lyse før Skal det være resten? Ja, det skal lyse konstant da. Ja, akkurat. Ja, men etter du har tatt bildet, så skal det lyse. Da må du charge it again. Alle tar jo bildet av det der, da. Jeg har gjort det, jeg. Titt. Det er ikke så veldig teknisk, ja. Velkommen til alle som kommer i dag, til en eller annen sitt lystige lag. Vi blir jo tross alt 70 år til sammen. Vi ser jo at det ikke er så ille å bli. Det er mange her som er eldre enn vi, og derfor må vi bare hele drømmen. Og hella Monica, hella Irene, hella Roy, snart så blir det pizza. Faen ta den som lager noe krøll. Da går du på huet og ræva ut den døra. Det er en måte å gjøre sin fest. Da er det vi som er hedersgjest. Vi driter i om vi kjenner deg fra før. På huet og ræva ut den døra. Vi driter i om vi kjenner deg fra før. Vi skal nok få det kult i kveld. Blir ikke mer moro enn du lager selv. Og derfor har vi skrevet denne sangen. Vi skal drikke som vi aldri har gjort. Husk klokka går så jævlig fort. Og må du spy er dassen her i gangen. Hella skål, hella dass, hella måne, hella lua.
Til slutt vil vi takke for alt vi har fått, og det fineste venner har møtt opp. Vi satt en spillekveld og